Da det en stor glede å få ønske deg velkommen til denne fredagskvelden på Visjon Norge og Studio Direkte. Mitt navn er Birger Vrolsen, og skal prøve å lose oss gjennom denne spennende kvelden her. Jeg har flotte gjester, og de er venner og bekjente og medarbeidere i Herren. Og Mango Ronsen blir med meg som første gjest i kveld. Så kommer Kjell Haltopp inn, og vi skal prate om viktige tema, blant annet vekkelsen på Åkra. Og det er mange, mange mennesker fikk møte Jesus og ble frelst i den tiden også. Kjell var pastor der. Vi får også et videointervju med Einar Eriksen, som også har mye å fortelle fra den tida der. Så det blir en spennende kveld. Jeg håper du har fulgt på litt kaffe i koppen din, og gjort deg klar for at du skal få en nydelig kveld sammen med å be at denne kvelden skal få bety noe for mennesker som ser på. Og så har vi også partnerfokus i kveld her på Visjon Norge, og jeg setter dermed over til Hans Jakob, som er på callsenteret. Det er en stor glede for meg å få lov til å hilse på deg og få dele ut Guds ord i kveld. Birger Vrolsen og jeg har vært her oppe et par dager og snakket om Jesu liv og tjeneste, og han er jo ordet, og det har skapt begeistring og glede og få lov til å være med og løfte opp han. Og det er jo dette programmet i kveld også, og at vi kan få lov til å gi deg noe som er deg til styrke, forløsning og kraft. Jeg skal lese fra brevet til filippenserne, altså Paulus, han sitter i fengsel i Rom og skriver et brev. Han har jo vært i Filippi før, og Filippi var det første stedet hvor evangeliet kom til Europa. Og når han skriver dette brevet, så er faktisk hovedtitlen på hele dette brevet glede. Og fra fengsel der så kan han skrive dette som står i filippenserne, eller filipperne, kapittel 4, og et veldig kjent vers, vers 6, hvor det står: «Vær ikke bekymret.» Vær ikke bekymret, det er noe som vi kjenner til alle sammen. Bekymring, det melder seg ofte daglig, og det er slik at det skaper også ting som er negativt. Det opplever du og jeg. Man kan være bekymret for små ting, store ting, vær, vind, familie, økonomi og så videre. Jeg kan nevne mange ting. Men da skriver Paulus til vennene og menigheten i Filippi: «Vær ikke bekymret.» Og så fortsetter han. Han skriver ikke bare det å ikke være bekymret, men vi skal ikke være bekymret for noen ting. Altså for, og da er jo spørsmålet, går det an å ikke være bekymret for noen ting? Vel, vi alle kjenner og merker noe av det der bekymringspresset. Men det må jo være en medisin for det. Det må jo være noe som gjør, når han kan skrive dette, at han har opplevd noe av dette i sitt eget liv, midt i fengselets trengsler, så skriver han i versene før: «Gled dere», sier han, «gled dere, Herren, alltid gled dere, vær alltid glade.» Og dette skriver han fra fengselet. Så det kan ikke være omstendighetene som kan være med og dirigere han, men det har noe med det indre livet i Gud. Du og jeg har sikkert vært hos legen mange ganger, og vi går dit da for å få vite om det er noe feil med oss, og hva som vi kan bli helbredet for, og vi får medisiner til hjelp, og vi takker for det. Og derfor er det en medisin når det gjelder dette med bekymring, frykt, angst. Dette er en treenighet, som jeg kan si, som skaper så mye utfordring for oss, og gjør livet surt, virkelig surt. Men da han skriver, som sagt, «Vær ikke bekymret for noe», så kommer han med medisinen. Og det er: «La alle dine begjæringer komme frem for Gud i påkallelse, i bønn med takksigelse. Og da vil Guds fred, som overgår all forstand», ja, tenk det, «det vil fylle vårt hjerte og gi oss nåde og kraft og fred.» Altså, det har noe med bønnelivet vårt å gjøre. Det har noe med dette i hverdagen, at vi har tid med han når disse tingene melder seg. Og det er jo klart det at hvis det stadig tynger på med dette med uro, bekymringer, angst og frykt,
så är det depressivt. Och talen vår och hållningarna vår blir också negativa. Men då är det som sagt medicinen, Guds medicin till mig och till dig, att vi kan komma med alla våra begäringar framför han i påkallelse och i bön och få lov till att lägga det där. Jesus säger ju faktiskt det i Matteus 11 i vers 28 att vi kan ju läsa det faktiskt hvor det står att kom till mig står det. Alla dere som strever och har tungt att bära och jag ska ge dere vila. Kom till mig alla dere som strever och har tungt att bära. Så nyckeln ligger i detta att vi får lov till att lägga det på Jesus Kristus. Politikerna och de lovar ganska mycket. Och de prövar att göra så gott de kan. Det tror jag absolut. Men det är inte allt de håller. Men tänk att mästaren står här ikväll inför dig. Han är hemma hos dig vid den helige ånd. Lika säkert som det är luft hemma hos dig så är Guds ånd där. Det är fantastiskt. Och så säger han till dig att vi kan få lov till att komma till han. Och kasta bekymringer, vanskeligheter på han. Vär icke bekymret för något. Och så säger han det att kom till mig alla. Tänk att han säger det. Kom till mig alla som strever och har tungt att bära. Han kan hjälpa alla och skapa förändring och förlösning. Och när du läser första Peterbrev och så 5:7 så står det att där är ju ända mer konkret och kraftfullt att kast står det där. Kast all din bekymring på han. Kast alla dina sorger på han. Kast dina nederlag på han. Kast det som tynger dig på han. Och låt denna kvällen bli en kastekväll. Nettopp att kasta av sig byrder. Kast synden din på han vid att du ber om tillgivelse för dina synder. Kast allt det som tynger dig att du kan gå upprejst. Ordet människa betyder egentligen att gå upprejst. Han har kallt oss att gå upprejst. Han har kallt oss att vara frimodig. Han har kallt oss nämligen till det att vi ska leva i den segern som han vann på Golgata för oss. Är inte det flott? Så jag är så glad för att vi kan komma med detta budskapet till dig. Och när du då också läser psalm 121, det är ju intressant. Jag löfter mina ögon till fjällen. Var ska min hjälp komma ifrån? Det är nog av fjäll och stora fjäll och små fjäll och utmaningar i livet. Men han svarar själv med detsamma. Min hjälp till dem, det kommer ifrån Herren. Himlens och jordens skaper. Tänk på det. Så det att Gud styrker troen din. Gud styrker att du har något av denna offensiven som hjälper dig att kasta det på han. Enkelte gånger så har jag upplevt att jag kastat ting på Herren som har varit vanskligt. Men många gånger, enkelte gånger så har jag tagit det tillbaka igen. Och det är ju sannolikt inte så bra. Så jag måste öva mig i den helige kastekunst. Nettopp så jag kan gå fri och kan glädja sig över frälsen, över nåden. Trots motgång, trots att du kan känna sjukdom och smärta så är det en som vill föra ut. Jag löfter mina ögon till fjällene. Var ska min hjälp komma ifrån? Han svarar med detsamma. Min hjälp kommer ifrån Herren. Han som skapte himmel och jord. Han har makt till att hjälpa. Och så säger han vidare här att han ska icke låta din fot gli ut. Det säger han. Din vokter ska icke slumre. Du ska icke skli ut. Du ska icke bli en frafallen. Du i dina vanskligheter och problem så är han där i din och vill beskytta dig. Och så säger han vidare. Se han slumrer icke och sover icke Israels vokter. Och din vokter, Herren är din vokter. Herren är din skygge vid din högra hand. Kan du tänka dig vilken flott försäkring det är? Ingen försäkringssällskap kan säga ut det. Vi kan försäkra dig på alla områden så du är trygg. Det är det ingen försäkringssällskap som kan säga. Men Jesus kan säga det. Jag är din vokter. Jag är den som passar på dig. Och så säger han, Herren ska bevara dig från allt ont. Herren ska bevara din själ. Och Herren ska bevara din utgång och din ingång från nu av och till evig tid.
Ja, dette veldig sterke løfter, og at vi kan ta det til oss. Vær ikke bekymret for noe. Frykt ikke, for jeg med deg. Se deg ikke engstelig omkring, for jeg din Gud. Jeg styrker deg i kveld. Jeg hjelper deg i kveld. Jeg holder deg oppe, så du kan ta hver dag for seg selv, og oppleve hans velsignelse, frelse og nåde. Hvilket budskap evangeliet har å gi, fordi Jesus lever, og han god. Takk for denne kvelden, Jesus, og takk for ditt ord av frengang. Takk for frelse og nåde. Takk at vi får oppleve din barmhjertighet og din bevarende makt. I Jesu navn. Amen. Du, da er det så fantastisk at du ser på oss på Visjon Norge i kveld, og vi har nå begynt denne kvelden på nydelig vis med Guds ord fra Kjell Halltorp, og i studio har jeg fått storfint besøk av Mango Ånnesen. Velkommen, Mango. Tusen takk, Berger. Du er aktiv mann i veldig mange sammenhenger, Mangor. Du er utrolig flink å spille gitar og bass og alle mulige ting. Synge, preke, misjonsbefalingen. Du er med på troens ord. Ja. Jeg vet ikke helt hva du ikke gjør. Men jeg regner med du har vært snill gutt hele livet. Nei, langt ifra. Har du ikke? Nei, jeg har vært en rar mager. Nei, men nå snakker vi ikke om det, for det har vi ikke avtalt. Jo da. Du, velkommen, Mangor. Tusen takk. Ja. Mange kjenner jo deg gjennom misjonsbefalingen på Visjon Norge. Ja. Alle de fantastiske sendingene og sangen og musikken. Og, ja, det nydelig. Takk. Men nå skal vi finne litt ut hvem Mangor er. Og, ja. Hvordan har din oppvekst vært, Mangor? Og du hadde vist dette, så vet du ikke om jeg kan sagt at det kommer. Nei, noen hemmeligheter må vi ha. Ja, du, altså, oppveksten har vært fantastisk. Jeg har voksen opp i en kristen familie. Og pappa var frelst og var med og sång og betydde mye, tror jeg, for det kristne miljøet hjemme rundt omkring i Rogaland, i sammen med en Steffen Simonsen. Knål og Tots, han kaller de for en godeste kjell. Ja. Så oppveksten min var bare helt fantastisk, sånn sett, åndelig sett. Ja. Veldig bra. Ja. Så du fikk Jesus ifra du var liten av? Ja, jeg gjorde det. Ja. Ja, jeg husker vi gikk på søndagsskole på Pinsen, vet du. Ja. Og han, Steffen, vi sa jo onkel Steffen med. Ja. Han var jo ikke onkel min, men for meg var han det likevel. Ja. Så han levde seg inn i det. Han møtte i søndagsskole etter meg greit hver gang. Ja. For det var så sterkt, vet du. Han levde seg inn i det. Ja. Og det gjorde et sterkt inntrykk. Sånn at for meg ble det så levende gjort i måten de hadde søndagsskole på i den tid, både han pappa og Steffen. Ja. Så, og det gav oss noe. Ja. Og jeg tenkte på det, jeg sa det til deg også, at hvem er jeg? Jo, jeg er resultatet av en lydige tjener som Kjell Halltorp, som fylte sitt kall, ja, der pappa ble frelst, det skal vi komme tilbake til, men ja, jeg må bare si det innledningsvis der, for det er, det er det som er resultatet. Ja. Det sitter her, ja, av en lydige tjener. Men så, Mango, så vokste du til, sånn som alle, hos alle andre. Ja. og du forstod at du gikk bort ifra Gud en periode i livet ditt. Ja, jeg gjorde det. Du vet, det fristet jo litt i rute, ikke sant? Jeg hadde jo kamerater som ikke var frelst, og det begynte med litt dans og diskotek, og jeg liker jo musikk, vet du. Ja. Og ble trekt litt den veien, og husker vi startet band, husker jeg, og hadde øvelse på gamle Røde Korshuset med Speiderhuset. Og da husker jeg stal penger hjemme, for jeg fikk ikke penger til å kjøpe gitarforsterker, så jeg stal 50 kroner og kjøpte Kjell Henning Stueland, en gammel horugelforsterker. Ja. Og vet du hva bandet hette? Nei. Flying Cow. Flyvende ku. Flyvende ku. Ja. Det måtte være okra det. Ja, ja. Men så, og i oppveksten, så er det jo klart at det var litt fremme til bars. Og så hadde jeg en periode også der jeg, når jeg ble gift, ikke sant? Har alltid hatt dette med salg og sånne ting i meg, og jobbet mye med salg. Og jeg tror jeg har gjort en god jobb også, for så vidt, men det er ikke alt jeg har gjort så vært så fornuftig og smart. Og det har nok ikke vært med ved vilje at du har gjort ting heller, som har vært ment å være bra, men så har det gjennom seg ikke vært så bra, så har du på en måte også blitt rett inn i det. Mm. Så det har ikke bare vært dans på roser, Birger, det har det ikke. Nei. Men den tida der, da forstår jeg det har vært turbulenser og oppturer, ja, og nedturer. Ja. Men så kom du til et punkt der du kom tilbake igjen til Jesus. Ja. Hvordan skjedde det?
Och du är du. Det är att man må liksom komma till ett punkt i livet där du på en måte, någon säger, någon kallar för att möta väggen och andra möter, men jag mötte Jesus. Ja. Mötte inte väggen, men jag mötte Jesus. Ja. Och då måste jag ta ett allvarsprat med mig själv, först och främst. Ja. För jag måste först vara ärlig med mig själv för att jag kan börja vara ärlig med andra. Ja. Och så sa jag till Jesus att nu har jag prövat allt. Jag har sökt lyckan. Och jag har gjort mycket gott, men jag har också gjort mycket galt. Och jag har känt för tidigt då med Kjell, så har stort jämt och trött in i dörrarna. Och då kommer profetier. Jag visste jag hade ett kall över livet mitt. Och det vet jag att Kjell har visst. Men jag har varit ulydig. Han kallade det väl för vildaxen en gång. Så vildaxen, så han har sagt när jorden en gång. Ja. En gång på. Så jag har nog varit lite stridig. Jag har inte varit helt villig till att ge avkall på den drömmen som jag hade om att få massa pengar och vinna på en måte den vägen, kör du? Ja. Men så kom jag till det punktet och sa Jesus, nu kan jag inte mer. Och så fick jag ju den vision då för många år sedan som jag delte med faktiskt den första man jag delte med var han Frank Henning Holm. Mm. Han var tillfälligvis hemma och kör mig på köket. Och jag delte den mission och den drömmen jag hade. Och det var missionsbefalingen. Det är missionsbefalingen idag. Mm. Så har varit en lång modningsprocess. Ja. Och så har det på en måte blivit det. Jag säger det, jag har aldrig haft det så gott i hela mitt liv. Nej. Jag kan inte förklara det. Jag blir rört bara av tanken för det att hur vanskelig ska det vara egentligen att vara lydig mot Gud? Ja. Och så är gevinsten så fantastisk i vägen. Men akkurat det här, och ta steget tillbaka till Jesus och fortell lite akkurat runt det och hur det skedde. Ja, det var rätt och slett allt bytte emot. Jag hade mött på en måte botten. Ekonomiskt sett så hade jag gjort tappt kolossalt mycket pengar. Och då är du där att på en måte nu är det som annat valg liksom. Du går så långt att du går på snuten, som jag säger. Ja. Och du ropte på Gud i min nöd alltså och sa Gud, nå är det inte mer än. Nå må du komma här och så må du hjälpa mig. Och så var det som det bara, det var som ton detta av mina axlar. Ja. Ja. Men jag husker du har sjungit en sång, Mangor, I Give Up. Ja. Var det det som skedde? Det var det. Jag gav upp i mig själv och sa till Gud, nå får du styra skutor. Ja. För detta klarar jag inte själv. Och då blev den sangen har varit liksom ett litet varumärke, I Give Up, I Give In. Och det är det att ge upp i sig själv och så la Gud få lov ordentligt sett, snackar vi ju nu då. Ja, ja. För man må verkligen stå på fysiskt sett som om göra något själv. Ja. Man kan inte bara snacka och där kommer jag till då. Och så har jag en misstanke om att genom hela året så har du en julesang du synger och det är väl Deilige Jorunn. Deilige Jorunn går hela året. Och du har en fantastisk kone. Ja. Och vad har Jorunn betydd? För jag känner ju Jorunn lite grann och dig och vet att hon älskar Jesus och är en bönnedame. Uff. Ja. Åh. Ja. Det hade jag aldrig gett ut med henne. Nej. Nej. Hur har varit enorma. Ja. Som har stått i trots mina fel och manglar och dumheter. Ja. Så har hon stått med mig och ja, du är ett enormt människa, rätt och sätt. Ja. Och nu tror jag därför står sammen på en annan måte. Ja, hur blomstrar ju, rätt och sätt, att jag gav upp. Ja. Och gav livet till Gud och valde att följa Jesus 100%. Ja. Så blomstrar jorden igen, verkligen alltså. Ja. Så vi har väl inte haft det så gott tror jag, så vi var förälskade. Nej, det är sant. Ja. Fantastiskt. Ja, det är det. Ja. Det är det. Och så är du nu aktiv på missionsbefalingen. Ja. Och det är livet annorledes än för 10, 15, 20, 30 år sedan. Ja, det är stor forskning. Vill du byta om man går? Nej, inte tala om alltså, det vet att jag har inte det. Jag har aldrig haft det så grejt som jag har det nu. Ja. Det löjer att går det an verkligen på en måte att det är det som går på det som materialiserar. Jag har alltid likt bilar, vet du. Ja. Och likt att köra bilar. Det är inte alltid det jag ger så bra det heller. Så,
Men det har liksom mistet sin glans på en måte. Jeg elsker biler og brummel og brak ennå, men det er liksom ikke den betydningen lenger. Og da kommer jeg til å tenke på en god venn av meg, som jeg tror har mistanke om å sitte og se på her i kveld. Ja. Han sier det at ja, men hvis jeg blir frelst, kan jeg ikke ta meg et glass vin? Ja. Kan jeg ikke gjøre det? Kan jeg ikke det? Ja. Så sier jeg at han holdt på seg navnet, så det skal jeg ikke gjøre. Ja. Men så sier jeg at når Jesus flytter inn seg, så må noe ut. Ja. Og uten at du selv savner det, ja, så bare forsvinner det. Fantastisk. Ja, det er det. Ja. Det er helt enormt. Du, Mango, dette er nydelig, og jeg fikk fram en tår i øyekroken din, så da er målet nådd. Ja. Men det er deilig å høre litt av historien din. Og nå skal vi få en sang av Mikael Jarlestrand, og så fortsetter vi etterpå. Hvilken fantastisk sang av Mikael Jarlestrand, at han tar vekk skyldeburden av livene våre, og så gjør han vår ånd fri. Og jeg har med meg Mango Ronsen, og han har fått del litt om hans oppvekst, og litt opptur og nedtur, og hans møte med Jesus, og Mango, du er en aktiv kar, du er en visionær, du har mye prosjekter på gang, og jeg tror du lever når du lever i dette, men, ja, men hvis du ser borti fra alt dette, hva betyr Jesus for deg, Mango? Ja, Jesus betyr absolutt alt for meg. Jeg tror jeg på en måte tok den skikkelige på en måte overgivelsen, så var det ting, det var som å slå på hva skal jeg si, en TV med ordentlig god farger på. Altså, du så fargerne så bra. Altså, du så ting så bra. Hva Jesus betydde for meg. Hva Jesus har gjort for meg. Ikke bare kan han frelse meg ifra, men kan han frelse meg til. Og det er klart at når de tingene der begynner å gå opp for deg, for jeg tror at når du leker med synden og heller litt igjen, så vil du aldri få den fulle overgivelsen. Det er ikke som hvis du får litt av julegave. Litt. Altså, det er litt løye, du får litt julegave. Ja, ja. Du får ikke hele. Nei. Og sånn er det med frelse nå. Og det vil jeg anbefale dere som sitter og lytter til i dag også, at når du på en måte, du har sagt ja til Jesus, men du henger ved, det er ting i livet liksom som du ikke helt klarer å slippe. Og jeg hadde en liten prat i går, jeg prekte i år, om Lots søstre. Ja. Hun klarte, det var noe som hang igjen, Berger. Ja. Så hun snudde seg, for da lå noe igjen der. Ja. Som en lengsel, ja, i henne. Hun hadde ikke gitt seg helt over. Nei. Og jeg ser meg selv i det bildet. Ja. Jeg hadde ikke gitt meg helt over. Nei. Men den dagen ga meg over, ja, da betydde Jesus alt. Da fikk jeg fullt farget over. Ja. Da fikk jeg kjøre det. Fantastisk. Ja. Men du, Mango, vi har jo, du er jo en del av Troens Ord, og ja, vært så glad, du er mye synger og spiller sammen med Glenn ja, i Haugesund. Så på søndag er du velkommen til Haugesund klokka 19.00. Du må melde deg på der da, men du kan gå inn på troensord.no. Da skal vi ha synger, vi skal kanskje ha dåp av nyfrelste, vi skal ha, ja, det er mye forskjellig. Men så, i februar, så ble du med meg til Kenya, Mango. Ja, King kunne tro det. Ja. Når folk ikke våkte å gå til naboen, så reiste de med til Kenya. Ja. Traff du han korona der, eller? Det var ikke mye korona. Ikke som vi så i hvert fall. Nei. Vi dro i hvert fall inn, Mangor, og den turen der, var det som du hadde tenkt deg, Mangor? Nei. Nei. Så der er vi. Der har vi... Wow, se der, ja. Ja, det var en sterk opplevelse for meg. Det var det. Nå er jo jeg en type som gjerne kanskje lett har til tårer. Ja. Litt følelsesmessig, men å oppleve... ungene der nede, og det bønnebruser. Det går ikke an å forklare, Berger, vi kan prøve så godt vi kan, både jeg og du, men vi klarer jo ikke å på en måte få del av det. Det går ikke an det. Du må oppleve det selv. Vi skal ta oss en liten tur tilbake, Mango, der du spiller, det er sent på kveld, så ungene er litt trøtte, men vi synger på norsk, hvis ikke jeg tar helt feil. Okay. Hvis vi får den snutten nå, så er det flott.
Oi! Ja. Du, vi hadde mange flotte stunder med barna der. Ja. Og når du var med, vi var jo ute og fikk treffe løver og alle mulige forskjellige fantastiske ting i Kenya, Mango. Men hva sitter du igjen med etter turen vi hadde der? Ungene. Ja. Ungene, uten tvil. Det var så sterkt det å få være sammen med dem. Oppleve den ekte kjærligheten. Mm. Noe som jeg på en måte mener at vi er her i Norge. I hvert fall i Norge, for å snakke for Norge. Og mangler i dag. Det er så mye kunstige ting som vi bruker. Telefoner og ting og tang. Medier for å liksom dekke mye av vår fritid. Og jeg ser det klarere etter den turen der, for å si det så. Det var så ekte kjærlighet. Og en sånn åpenhet som jeg aldri har opplevd maken til. Det var bare helt... Du ble blåst av barn, sånn sa han. Ja, der står du og spiller litt med ungen igjen. Ja. Ja, og det, vi hadde fantastiske dager. Og ja. Det er jo... Vi har lagt en webside for arbeid i Kenya, og vi har jo turer dit, så vi får bare et bilde opp som viser websiden vår, så den er helt ny. Den er lansert i dag, og der finnes der både sanger og mer informasjon om arbeidet vi har i Kenya. Og så vil vi anbefale alle som har mulighet å hive deg med oss på en tur. Kan du anbefale, Mango? Ja, absolutt, absolutt. Kan jeg bare reise, guys? Ja, du får være med, Mango. Og ungene, vet du, de lurer på hva du kommer tilbake igjen. Og, men ja. Misjonsbefalingen er jo du en del av, ja. Og har logget hjertet ditt. Ja. Og dere er med på dette. Vi skal være med på mange spennende ting i tida fremover. Ja, Jane. Ja, og hva brenner i hjertet ditt, Mango? Oi, oi. Du vet, når jeg var der nede, så begynte jo Gud, for jeg spurte jo Gud. Gud, hva kan jeg gjøre her da? Ja. Og så skjedde det ting i løpet av den natten der jeg fikk en visjon, en drøm. Ja. Og tenkte, wow, da skjønte jeg jo hva Gud ville. Så du vet, jeg setter meg en del erfaring fra industrien, og det samme gjør jeg noe, og ser på mulighetene for å være med og hjelpe både med byggeprosjekter og rent vatten som dere har, altså, det viser jo bare hvor mye det har betytt. Ja. Og det å kunne gi dem utdannelse. Du sa det så bra. De trenger mat, de trenger vatten, og de trenger utdannelse. Ja. Da, de tre tingene der, da er du kommet ganske langt, altså. For Jesus får de morgen og kveld, og vi våkner om morgenen, Mango. Ja, det var bønnebrus, vet du. Kan du tenke deg? Du lar deg til bønnebrus, og du våkner. Halv seks om morgenen, så begynner ungene. Ja. Ja. Da er det bønnemøte. Da er det bønnemøte, og de synger, og de ber til Gud. Ja. Og på kvelden, og på dagen i engelsktimen, så sitter de og lærer Guds ord utenatt. Ja. Ja. Ja, det var jo imponerende. Herligheten, jeg husker. Ja, de kunne jo Bibel skikkelig bra. Ja. Ja, og vi ønsker jo de neste årene å plante sånne små misjonssenter, bygge kirkeskole, være til velsignelse for Masai-folk, og få se disse barna her. De vil betjene alt dette arbeidet i årene som kommer. Ja. Få se evangeliet, få trenge igjennom, bryte all okkultisme og negativitet, for de lever jo et... Vi var jo besøkte hvordan de bor, Mango. Det er litt annerledes enn på Åkra. Å du, all verden. Det var kushi-hytter, vet du, kushi-hytter. Ja. Og det var jo bare, det var ikke så bra, liksom. Nei. Men for deg var det nok bra. Ja. Men jeg ser jo muligheten i å kunne gjøre noe for de der nede. Ja. Så vi er nå i dialog med et selskap nede i Stavanger-kanten, som har utviklet et system for å bygge huser med resirkulert plastikk. Ja. Som skal ha et møte forhåpentligvis nå i den nærmeste veken i hvert fall. Der man ser på å ta dette systemet ned og bygge huser på en rimelig og god måte for de der nede. Og det er jo litt det som jeg og du snakket om, og så mulighetene for å bygge flere sånne misjonsstasjoner der nede. Ja. For det er det virkelig behov for. Ja. Når vi så hva det arbeidet som dere startet for snauge 4 år siden, det er jo helt... Jeg skulle ønske at folk kunne forstå og fått den følelsen av, som jeg fikk når jeg var der nede. Ja. Når du så 90 unger, så fikk 4 måltider til dagen med mat. De var mette, de strålte av glede. Ja. De fikk utdannelse, de fikk kjærlighet, de fikk omsorg, de fikk alt det et barn skal ha. Sant? Og i området her så er det bare 1 av 10 barn som får utdannelse. Ja.
Så vi ønsker å utvide skolen og bygge videre. Ja. Så hiv deg med oss til Kenya og gå inn på hjemmewebsiden der, ta kontakt med meg eller Mangor eller noen, så skal vi få du være med oss. Ja. Men vi skal snakke om vekkelse, Mangor, ja, i denne kvelden her. Vekkelse og hvordan det forandrer enkeltmennesker, familier, ja, bygder og byer. Vi har tro på at det kan skje i Norge også. Amen. Ja. Amen. Amen. Vi opplever jo stadig det nå, at det er vekkelse, det er små, du ser små flammene rundt omkring, vet du? Ja. Og den heligåndskraft som brenner rundt omkring. Og vi var jo nå på Øygarden her nå i helge som var. Ja. Og jeg kjente litt den der pinseånden, som jeg sier, vet du? Ja, ja. Å gud, Berno, det var så godt, Birger, altså. Ja, og ikke minst det å se folk. Og så at vi får være med på dette. Ja, det er helt enormt. Ja. Ja. Vi skal fortsette i dette sporet her om en liten stund, men nå setter vi over til Hans Jakob på Bokollsenteret, og vi håper at vi får mange partner i kveld. Ja, da er vi tilbake inn i studio, og denne kvelden er jo helt fantastisk. Vi får snakke om viktige ting, og jeg har fått med meg unge Halltorp. Jan kaller deg for unge lovende Halltorp. Ja, og vi fant ut her at du er 60 år i år, Kjell. Ja. Det er 60 år etter Kristus, og så er det 22 år før Kristus. Kan det stemme? Det, altså, når du bruker det, så er det jo klart at dette året er 60 år siden jeg kom til troen, levende tro på Jesus Kristus, og det er riktig. Og, ja, da var jeg 22 år. Fantastisk. Det stemmer. Ja, det er, ja, veldig mye nåde og godhet, du kan, ja, tenke deg. Men Kjell, vi er så takknemlige for, personlig, veldig glad for samarbeidet vi har hatt siste årene, og hva det betyr, ja, og at vi får stå sammen. Vi har lagt 10 nye programmer de her dagene, ja, om Jesu liv og tjeneste. Ja. Ja. Men hvis vi går litt tilbake inn i tid i tjenesten din, Kjell, mm, så kom du til Åkra. Fortell litt om det. Hvordan havnet du der? Ja, jeg var innom på ett møte på Åkerhamn. Det var jo noen folk der, for jeg besøkte Haugesund, og så sa de at de lurte på om jeg kom tilbake igjen, og så kjente jeg det. Så i desember 67 så kom jeg tilbake, for jeg tenkte jeg skulle ha noen møter før jul, og så begynte Gud å bevege seg, og så sier en hellig ånd til meg, du kommer ikke hjem til jul. Og da synes jeg synd på meg selv, for jeg har aldri vært borte i jula. Jeg hadde 2 barn og kone, vet du. Ja, det synes jeg ikke var så bra. Men slik ble det, og noen av familien kom jo over da. Og da brøt det løs, så vi hadde dåp første juledag. Og jeg har aldri hatt en slik en jul før eller senere. For folk glemte mye av det som var det utvendige, for å si det sånn. Det er jo koselig med all mat og all tygge, men det ble bønn og fellesskap og frelse og nåde. Det, ja. Ja, altså, som jeg sier ærlig, så er det en jul som var da, og jeg har aldri opplevd maken, altså, fordi det var en besøkelsestid, og Gud begynte å utgyde sin ånd. Ja. Det var det. Hvor lenge var du på Åkra, Kjell? Jeg var i Åkra og dro fra Åkra etter 2,5 år, da de kalte meg til Oslo. Da dro jeg gårde med beven, fordi at jeg var så bunnet til det som var der. Så jeg sa, når de kalte meg dit til å bli medarbeider til Erling Strøm, da, som var, og David Østby hadde jo sluttet da, ja, og så skulle jeg overta etter han. Ja. Men jeg var jo så bunnet til alle de nye, som hadde kommet til troen, vet du, som du måtte gi melk og tåteflaske og skifte bleier på natta. Alt det var. Ja, det lå der. Jeg hadde jo aldri opplevd sånt før. Nei. Men Gud kom da. For jeg var jo forholdsvis ny som forkynner, en ung mann, ikke sant? Ja. Så jeg sa jeg skal komme på en tid. Men da ble det etter hvert, så roet det seg, så fikk de Terje Berntsen som kom over og ble pastor etterpå. Ja, men du skal beskrive de 2,5 årene med noen få setninger, Kjell. Hva vil du si om tida på Åkra? Det formet meg kraftig. Det ene, fordi at det var mye bønn og faste. Ja. For det fortalte meg også at det er motstand i den indre sirkelen. De som kanskje tok imot meg først med glede, kanskje ikke var så glad etterpå. Og det andre, det var jo det å se, også det med barna der også, men å oppleve familier, ja, som ble forandret. Jesus. Og når jeg ser også min venn her, ja, så er det gripende å være bevart, og ikke minst da, så var det din far og Steffen, for dette var jo de var jo rabagaster, ikke sant? De var kjent, ikke sant? På festing, og disse to ble ikke bare frelst,
men det blir tent av Gud, og så var de flinke til å spille. Så vet du, de var jo rundt og har brakt mange til Jesus senere, og betydde mye. Ikke bare dem da, men de, for de spesielt hadde en gave som ble oppreist som evangelister på den tiden. Og Mangor, hva husker du fra den tida? Regner med du var født? Jeg var født, men jeg var ikke så store da. Nei, det var det ikke. Men jeg husker jo godt. Jeg husker det veldig godt, for det at fjernsynet for. Ja. Ja. Så barnetv, det var slutt. Så vi sprang opp til onkel Jens og tante Ingeborg og fikk sitt barnetv. For det ble en radikal forandring i huset. Ja. Men fjernsynet kom fort inn igjen da, så la han det være sagt. Men det er klart, jeg opplevde ikke en pappa som rabagast. Nei. Jeg bare hørte om det i ettertid. Ja. Det jeg opplevde med pappa var bare kjærlighet, og selvfølgelig tok det når det trangs. Men han var en omsorgsfull mann, som hadde hjertet for Jesus. Jeg kan aldri huske noe annet enn at når han kom hjem åt middag, så skulle han slappe av. Men da var det ikke, hans måte å slappe av, det var ordet. Ja. Da sa han med ordet. Og jeg husker han sa det, kjenn. Hadde det ikke vært for den fostringen, altså oppfostringen av Kjell, så hadde det ikke vært denne gang i dag. Men det er litt interessant det du nevner. Altså, din far var jo en mann av kjærlighet. Det er jo så fint du fikk oppleve det. Men dette med TV var jo litt spesielt. Da. Jeg var jo veldig radikal. Når du ber og faster mye, så blir du jo skikkelig radikal også. Har du TV hjemme, Kjell? Ja, det har jeg. Ja, så det har skjedd noe i veien her. Ja, jeg har TV hjemme. Men for å si det sånn da, så vi den der boksen som en veldig fiende. Ja. Vi gjorde det. Men hadde det vært i dag, jeg hadde vært der, så kunne jeg sagt, for det var i den tiden TV kom, ikke sant, mye. Ja. Så hadde jeg sagt det, nå er det tiden for oss å be til Gud at det fostres frem menn og kvinner som kan gå inn i TV-arbeidet og være med og utvikle det og bruke det. Men vet du, det var bare én familie i hele menigheten som hadde TV, tror jeg, rett og slett. Ja. Fordi at det ble borte. Ja. Men det var jo bønn da, og lovsang, og vi gikk ikke tapp på noe, kan vi vel si. Absolutt ikke. Men hadde det vært i dag, så er det jo helt annerledes, ikke sant? Men den unge mannen var kjemperadikal, han var det. Hvordan ble folk frelst på den tiden, Kjell? Var det på møtene? Var det ute på gatene? Hva skjedde? Altså, saken var den at vi var veldig aktive ute. Ja. Vi var det. Og derfor kom folk på møtene også. Mm. Og jeg husker det, vi var ute blant annet på lørdagskvelden, og en kveld holder på å virkelig få juling. Vet du, de var fulle, vet du. Ja. Men da var det en av dem som stilte, en som virkelig ville gå på meg, så var det en som stilte seg og hjalp meg foran meg. Oi. Du skal ikke røre han, og han tror ikke var kristen. Oi. Men vet du det, og vi var på steder rundt omkring i Sevlandsvik på høyder og hadde friluftsmøter og vitna overalt, altså. Så det var Jesus om morgenen, det var Jesus til middagen, det var Jesus til kvelden, og så drømte vi om natta. er det et høydepunkt som på en måte du spesielt husker, Kjell? Det må være, jeg vet ikke om det var i en høytid, men vi skulle ha dåp, og da tror jeg det var en hel familie som skulle døpe seg, jeg lurer på om ikke det var familien Eriksen. Og så går jeg ut og ser før jeg skal gå inn, og da var det fullt i lokalet. Ja. Da var det så mye folk, nesten 17. mai, og jeg tror ikke jeg overdriver, altså, så mye folk som skulle på pinsen, men det var jo ikke plass til dem. Nei. Det er liksom et øyeblikk jeg husker. Men nettopp dette med, vi hadde jo det var jo en dåpsvekkelse i dette. Og det var jo noen som lurte på, kan du ikke preke noe annet enn dåp? men Guds ord hadde fremgang. Så, fantastisk. Ja, det var Guds nåde. Ja. Nå skal vi skal fortsette etterpå med intervju, en videosamtale. Men nå setter vi over til et serieintervju. Ja, nå er vi midt inne i vekkelsen på Åkra, og jeg håper vi har med oss Einar Eriksen fra Åkrahavn. Er du der, Einar? Ja, hallo. Hjertelig velkommen til oss her i Visjon Norge. Og du har opplevelse og erfaring, og den tiden som Kjell var på Åkra betydde noe for deg og din familie også. Ja, absolutt. Jeg ble jo
døpt og sammen med tre brødre og kona på ett møte. Ja. Og du husker Kjell. Hvordan vil du beskrive Kjell, Einar? Han var veldig aktiv, og første møte, jeg hadde jo hørt om Kjell tidligere, fordi at mor var en av de første som ble med på salen, og Kjell han var ofte innom i huset hjemme. Ja. Men jeg var da i militæret og måtte gjøre den tjenesten. Så på en fritur hjem da, på Stavanger, så tok jeg båten til Kopervik, og på kajen der traff jeg Malvin, som skulle hente Kjell Haltorp, og så spurte han om jeg ville sitte på en tokra, og det sa jeg ja takk til. Og med inn i bilen, det var en liten bil da, og når han startet opp, så snudde Kjell seg i framsetet og hung over setet og preika for meg hele veien til Åkra. Så det var første møte jeg ble med Kjell. Husker du det, Kjell? Nei, jeg husker ikke helt det, men det jeg husker, vet du, det er hele din familie som ble frelst, og hvordan Gud besøkte. Det begynte med mora di, som du sa, og din far også, og søskene dine. Så dere blir jo døpt, frelst og døpt, vet du. Hvor gammel har du blitt nå, Einar? Nå blir jeg snart 75. Ja, du har passert 45, du også som jeg, da. Ja. Men så flott å se deg, det er mange år siden jeg hilste på deg, og hvordan Gud berørte den familien også, det var veldig, veldig flott. For jeg var som sagt mye hjemme hos dere, det var jeg. Ja. Og gjestfrihet og godhet som jeg møtte der. Ja, det var mange gode måltider der på små. Ja, det var det. Og det å møte, hvordan er det med Magnor, hva heter han en av brødrene? Marton, ja. Marton? Hvordan er det med Marton? Ja, jo, det er det bra med han. Han er en del yngre enn deg, er han ikke det? Jo da, han er 6-7 år yngre, ja. Ja, akkurat. Så dere begynner å bli voksne og tørre bak det ene øret dere også? Ja. Men du Einar, det her er snikksnakket, får vi ta etterpå på telefon. Men jeg er opptatt av vekkelsen. Hva gjorde det med din familie? Hvordan opplevde dere dette, Einar, det som skjedde på den tida der? Ja, det ble en stor forandring i familien. Først var vel Martin som ble frelst, og så kom Helge, og så Kjell, og etter hvert så ble jeg og kona mi med, og svigermor mi, Borte Marit, så det var hele familien. Og da ble dere en del av menigheten, og hvordan opplevde dere møten og det som skjedde der? Det var veldig sterke møter, og det var møter nesten hver dag, og det var ut på å ha friluftsmøte i Krossen på taxihytte, og ut og dele ut traktater, så det var veldig aktivt. Ja, jeg hadde nesten ikke tid til henne enn å gå på møter på. Så Kjell var en ivrig predikant på den tiden, altså? Ja, og var med litt slappe, så dukket Kjell opp og jaget på oss. Ja. Når vi ser tilbake igjen, for det var jo mange som ble frelst, hva tror du den vekkelsestiden der har betydd for Åkra og det kristne miljøet? Enormt. Enormt. Det ser vi i dag, og vi ser at det er framgang i menighetene. Mange av de som er aktive i dag, det er barn av de som ble frelst på den tiden. Ja.
takk og lov. Så. Ja, fantastisk. Nydelig å prate med deg, Einar. Og takk for at du var med oss i kveld på Visjon Norge. Og, Kjell, har du... Ja, jeg vil si det. Du må hilse til hele familien, Einar. Så godt å se deg. Og hilse til alle. Er det Carl, din far også ble jo frelst på den tiden. Er det lenge siden de døde? Han døde når han var 64 år. Og ja, han døde tidlig, ja. Ja, han døde tidlig. Mor døde for 5 år siden. Ja. Nei, men, og Marit Konami, hun døde samtidig. Gjorde det, ja. Mor. Men Gud velsigne deg, Einar, og var godt å hilse på deg, og du må hilse så mye. Skal gjøre det. En god klem her fra studio. Jeg er glad i dere. Ja, takk, takk. Takk skal du ha, Einar. Ha det godt. Ha det godt. Ja, Kjell, det var nok mange familier som fikk livene sine snudd opp ned. Jeg vet ikke om det var så mange som måtte hive ut TV-en, men det var mange som ble aktivisert. Ja. Jo da, det var det. Det var en Guds ord hadde kraftig fremgang og rørte ved oss alle sammen, for det var en besøkelsestid, det var det virkelig. Og dette med TV som du nevnte, så var det nok bare en familie som vågde å ha det, tror jeg. For det var ikke det at vi drev med noe diktatorisk, men det har med det at, som han sier, og som det, altså det var Jesus som var fokus for oss. Ja, ja. Og det tidligere så kan man si at det, enkelte ting så var vi litt for aktive kanskje, men det var for å vinne mennesker. Ja. Vi var der de var, ikke ja. Sant? Ja. Og de hadde muligheter, og mennesker kom til troen. Mm. Men hvor gammel var du da, Kjell, på den tida? Ja, jeg var 26-27 år kanskje, rundt det. Ja, 26-27 år? Rundt det tror jeg var da. Ja? Ja. Så det var på en måte i en fostringsfase av deg som forkynner? Ja, absolutt. Ja. Absolutt. Og det var noen runder som var ganske tøffe. Ja. Særlig, vet du, jeg hadde ikke opplevd det at jeg kunne få en kraftig motstand av troende. Ja. Nei, det vet du, vi var helt ny, kanskje vi var bare 25-26 år, jeg husker ikke helt, men det kan jo regne ut i farta. Ja. Men det som overskygget det var jo nettopp dette, og at Guds ord hadde fremgang, og vi så Gud i virksomheten. Så det hadde jo sin innflytelse på stedet der, ja. Ja. Og jeg ble jo der i måneder, vet du, fordi at jeg var jo ansatt som evangelist da i den tiden i hjemmenheten på Lillehammer, men jeg kom jo aldri hjem. Nei. Nei. Og til slutt altså, kom familien og flyttet over. Ja. Ja. Mangor, til slutt, nå skal, hva tror du Kjell sin tjeneste på Åkra betydde? Enormt. Det er noen små faktorer som kan dra frem. Ja. Som jeg pappa sa, det var den fostringen de fikk. Du kan si at, og det kan man gjerne le av, men det er alvor. Ja. Det var bønn. Ja. Det var Guds ord. Ja. Der de da leste Guds ord, der han underviste Guds ord, og dette var på en måte, det var det de var opptatt av. De var opptatt av å vinne sjeler, ja. Og de var opptatt av at det var en forandring i livet som hadde skjedd. Ja. Og jeg husker en historie som er litt morsom, for han pappa var litt hissig, vet du. Mm. Når han var før han ble frelst, så hvis at han tente, slos for eksempel i gravmaskinen, så røk jo skiftenykler, og nykler det føk jo vegg i midler, vet du. Ja. Så var han nede på Kjøsvoll Vest, i en grøft, og gravte. Ja. Og så hadde han ikke sagt han Sivert Lund, som var rørlederen på Åkra, han var bedusmann. Ja. Og han visste hvordan pappa var. Og så holdt pappa på med en gravmaskin, og smore maskin, tror jeg det var litt eller annet. Så han stonget hovet oppi. Så han, Sivert, han visste at nå kommer hele leksikonet, ja. Med styggloser, ja. Og så kommer rørtenger og skiftenykler ned under grøftet. Ja. Så han bare snudde seg og begynte liksom, nå kommer det. Men det kom ingenting, det kom bare Jesus. Ja. Og da skjønte Sivert at det her hadde skjedd et eller annet. Ja. Og da hadde pappa gitt livet sitt til Jesus. Ja. Så han ble totalt forandret. Ja. Og det sa han, pappa, det var fostringen vi fikk, ja. Som dannet oss og gav oss det livet og det resultatet av det de ble. Ja. Sant? Og det viser jo bare den dagen pappa dø jo ungt. Han var 59 år. Ja. Og du vet at det er ufattig, men jeg tror jeg kan si det.
ganske sikkerhet at det har vel snøkt vore så mye folk i Åkra kirke siden begravelsen. Mm. Og det er jo klart at da spør jeg mine søsken, og jeg spør henne mamma, i alle dager, er det for noe seg? Ja. Da viste seg at han hadde vore og betytt så mye for så mange som jeg ikke visste om det hans ja. Jobbet litt i det skjulte, jeg vet om andre også gjør det. Ja. Sant? Det han fikk lov å bety noe. Ja. Sant? Med gitaren ja. Og Bibelen sin. Fantastisk. Ja. Der han reiste rundt ja. Og hadde vore innom de forskjellige ja. Og delt litt. Ja. Fantastisk, Mangor. Ja. Vi har fått et lite innblikk i ditt liv, og takk for at du var med oss i kveld, Mangor. Selv takk. Og Gud velsigne deg alt det du holder på med. Og ja. Nå skal vi sette over til callsenteret, og så fortsetter vi samtalen med Kjell etterpå. Ja, da er vi tilbake igjen her i dette velsignede studio. Jeg har jo en ja. Fantastisk gjester, og Kjell Halltorp, vi har hatt det mye moro sammen. Ja da, vi har hatt det. Vi har jo vært sammen noen dager nå, ja. Og det har jo vært en fest å ja. Få lov til å ha 10 programmer om Jesu liv og tjeneste. Og så har vi jo, dette er jo, vi har spilt inn 60 programmer nå, det er mye Guds nåde det. Ja, og, vi begynte med om tro, ja. Hebreerne 11, ja. Og så hadde vi vel om bønn. Det hadde vi. Om den hellige ånd, ja. Åndens gaver. Ja. Og så hadde vi om disippelskap, ja. Om menighet. Menighet. Og nå da om Jesu liv og tjeneste. Husker godt, du. Ja. ja. Det å få lov til å snakke om Jesus, det har jo vært oppbyggelig, Kjell. Ja, det er et privilegium, vet du. Ja. Disse programmene er jo sendt fra 18 til 18.30 på tirsdagene, men du får jo det inn nå, når som helst. Ja. Hva kalles det for noe, Birgit? Reprise på onsdagene. Ja, er det noe som heter app, eller hva? Ja, du får det. Det ligger jo på Visjon Norge sine hjemmesider, og det ligger ja. På YouTube, og det ligger jo alle mulige, den her appen som du kan laste ned på telefon, som er også Visjon Norge. Ja. Og der ligger det også. Så det ligger jo tilgjengelig for dere der ute å høre disse undervisningene, programmene. Programmen er også en sånn karakter at det kan brukes i husfellesskap. Ja, spesielt, han skal jo ikke anbefale sitt eget, men det var en spesiell nåde over det vi snakket om menighet, og det er en del viktighet der, fordi at Guds visjon er hans menighet, og får lov til å være med der, og kan bygge den, ja. den kan du sende og brukes i menighetene. Ja. Ja. Og nå er vi jo har partnerfokus i kveld, Kjell, ja. Og det trengs jo partnere. Absolutt. Det er jo mye av den eldre garde som har stått trofast, men vi trenger unge familier og unge mennesker også. Som kommer inn ja. Og fordeler dette for evangeliets klarhet blir forkynt fra Visjon Norge. Ja. Og det er jo en frimodighet i det, og også den velsignelsen de har når det gjelder Israel og misjon. Ja. Og det er jo Guds hjertebarn. Og vi vet jo at mange blir frelst gjennom over hele landet. Ja. Når jeg var sist på TV, så var det en dame som tok imot Jesus og brakte både mann og barna på møte i en menighet i nærheten, og, ja. Og mange som tok imot Jesus. Og det er den største evangelisten vi har i Norge i dag. Ja, det er det. Ja. Så bli partner der, det vil velsigne deg. Og samtidig også i forbønn og stå med. Du vil kjenne en glede og en, som sagt en velsignelse i dette. At du bestemmer deg for å være med og gi månedlig i dette viktige arbeidet. I denne tiden hvor det er en åndskamp som er skikkelig, den tilspisses, rett og slett. Ja, vi lever i de siste tider. Ja. Vi ser hvordan disse fødselsveene er i gang, og hvordan den antikristelige ånd som går til angrep på alle de kristne verdier, ja. Ekteskapet, dette med synet på mann og kvinne, dette abort. Med abortsaken som er kommet opp igjen, det er jo forferdelig altså, ja. og hvordan man har rettsvern for fuglegg, men ikke rettsvern for barn i mors mage. Ja, kan du tenke deg. Det onde blir verre, det gode blir bedre, kalde og varme luftstrømmer møter hverandre, så det blir mye tornevær fremover, men han har seiret, og vi får lov til å se vekkelse i Guds menighet. Det tror vi, at han kommer til Norge med vekkelse. Og da er vi takknemlig for Visjon Norge, at vi kan få ha en kanal som forkynner klart og rent, ja. Og løfter frem Israel, løfter frem disse verdiene som vi ser i Bibelen. Ja. Ja. Men Kjell, nå er du altså godt voksen. Mm-hmm. Du har stått i en tjeneste fra du var ung, ja. Ung mann. Ja. Og gjennom hele livet opplevd oppturer og noen nedturer også. Mm-hmm. Det har jo vært noen motganger og stormer. Ja. Men hvordan har Jesus, hva betyr Jesus for deg, Kjell? Vi kan si at han betyr alt, men, ja. men prøv å tenke litt, bruke litt ord på hva betyr Jesus for deg? Jo,
Ja, så det Jesus betyr, det er nemlig dette at jeg begynner om morgenen, jeg må ha kontakt med han. Og det, og i bønnelivet, så gjennom livet så har jeg fått prioritet det. Og nettopp få kraft, fordi at det er dager som er gode, det er dager som er utfordrende, og gjennom et så langt liv så er det dager som også er veldig krevende. Det er egentlig, du kan miste noen av dine kjære, du står i menighet og vil Guds rike, så er det stormvær enkelte ganger, det er det. Så, men gjennom det hele å få lov til å søke hans ansikt, og ha koblingen der, ja, og kjenne Guds fars hjerte, ja, og oppleve det at, tenk at jeg får være frelst. Noe av dette som er vesentlig for oss alle, om det er forkynner og prest, frelsesfryd. Ja. Gleden over å være Guds barn. Ikke først og fremst tjeneste, hva vi gjør og hva vi har vært med på. Vi er veldig takknemlige for det. Det er ikke det essensielle. Det er ikke det viktigste. Det viktigste er fellesskap med Gud. Og tenk, vi har vårt navn skrevet i livets bok. Ja. Jesus også kom jo og prøvde å dempe dem litt, vet du. De kom tilbake med greistet. Vi har, yes, sett Gud i aksjon. Ja. Kastet ut vonde ånder. Mennesker har blitt helbredet. Amen. Så sier Jesus, gleder dere ikke bare over dette, men gleder dere at deres navn er skrevet i livets bok. Ja. Amen. Fantastisk. Det har med frelsesfryden å gjøre. Ja. Ja. Og når vi ser Jesus i Bibelen, Kjell, vi har i dag pratet om Jesus som de undertryktes hjelper og frelser. Ja. At han forlater skarene for å hjelpe den ene. Ja, han blir grepet. Jeg blir grepet selv når noen av disse, det berører en selv. Og hvordan han behandler mennesker, altså, som er nedslått og var med å løfte opp. Så det er jo nøkkel av dette å leve i kjærlighetslivet. Det er så lett å bli negativ og kritisere både det ene og det andre. Og særlig er det veldig fort å si at ting ikke fungerer på ting, også, ja, i menigheter og i våre liv. Men at vi kan ved tro og kjærlighet være med å forandre det. For vi er skapt til å være med å forandre. Amen. Og da er det så viktig for oss å holde oss nær til Jesus, Kjell. Ja. Når vonde ting skjer. Ja. For han er der, og han løfter oss opp. Og vi har snakket jo også i dag om dette med dette mysteriet, hemmeligheten, Kristus du, i oss. Oss, ja. Du, det var friske saker, Kjell. Ja, det var friske saker. Det tok rett og slett litt av. Ja, gjorde det. For det har jo med dette at Kristus i oss. Troen ser en mulighet i enhver vanskelighet. Ja. Men vantroen ser en vanskelighet i enhver mulighet. Ja. Så det er det nye livet er positivt, kreativt, skapende, forløsende. Tenk, Jesus bor i oss. Ja. Tenk at Jesus bor i deg, yes, Birger. Ja. Amen. Tenk at det står, halleluja, at vår liv er skjult med Kristus i Gud. Det er helt utrolig. Hæ? Ja, det er fantastisk. Og vi snakket litt om dette med det at han er i oss, og vi er i han da. Ja. Nå skal vi forstå det. Så var jo, vi tar en bøtte og kjører ned i havet. Ja. Ja, da er bøtta i havet, og har vi bøtta. Ja. Ja, og litt sånn i åndelig forstand da. Ja. Så er vi er i Kristus når vi tok imot han. Ja. Vi kunne ikke fortjene oss til det, vi kunne ikke arbeide oss til det, men det er et verk av Gud. Ja. Ja. Kristenliv er ikke selvstrev. Nei. Kristenliv handler ikke om å prøve så godt man kan. Det er, som ble nevnt her også, å få nåde til å gi sitt liv til han. Så han er vår frimodighet. Kristus er vår styrke. Kristus er vår kjærlighet. Ja. Og han er drivkraften. He's a good driver. Yes. Og vekkelse handler jo om en åpenbaring av Jesus. Det gjør det. Om en erfaring av Jesus. Ja. Det handler om å bli grepet av Jesus. Og dette taler jo Paulus om at jeg er grepet av Kristus. Ja. Ja. Og på en måte få kjenne at alt annet blir uviktig. Jeg akter alt for å ta opp, sa Paulus. Ja. Om jeg bare kan få kjenne ham. Og kraften hans. Av hans oppstandelse. Halleluja. Og så er det samfunnet med hans lidelser også, ja, som kommer inn der da. Ja. Ja. Jeg akter alt for søppel, sa han. Ja. Ja. Ja da. Kunnskapen om Jesus. Vi ble så ivrige i dag, vet du. Vet du, kristenliv og kristendom er ikke en religion, men kristenliv handler om en levende person. Det er det som er forskjell på religioner. Selv sagt så går kristendom under religioner, men kristendom og kristenliv, det er nemlig en relasjon med en levende person. Halleluja. Ja, halleluja. Og han har det beste for oss alle. Og så ligger jo hemmeligheten her, Kjell, at Paulus han sier, jeg er korsfestet med Kristus. Ja. Jeg lever ikke lenger selv. Halleluja. Men det livet, jeg nå lever i kjødet.
Det lever jeg i troen på han. Ja. Halleluja. Og det er før aktet som vinning. Det er søppel nå. Ja. Fordi Kristus lever i meg. Han satser jeg på, går for, lever for. Ja. Og får se han i funksjon. Og da kommer ting i perspektiv, og vi begynner å se, for det står for meg er livet Kristus. Ja, ja. Og døden, Kjell. Amen. En vinning. Yes. Og det er bedre å dra herifra. Ja. Men for dere så er det best at jeg er her, for dere ja. Trenger my spirit and så, power. Så vi er reiseklar. Ja, vi har pakket kofferten. Ja. Og det er noe med dette med Jesuslivet. Være begeistret for Jesus. Ja. Begrepe han, la han få spillerom. Og vet du, mange har gått trøtt og lei og bare det ene og det andre. Vi må tilbake igjen til kjærligheten til Jesus. Ja. Fornye vår overgivelse, hengivelse og få lov til å kjenne at han, Jesus, halleluja, hvilken venn vi har i Jesus. Alt han vet og alt formår. Ja. Hver en byrde han oss letter. Når i bønn til ham vi går. Halleluja. Amen. Nå tror jeg vi må sette over til kålsenteret eller noe sånt. Så fantastisk at du fremdeles følger med oss her på Visjon Norge. Vi er jo midt inne i flotte samtaler og prater om Jesus, det mest dyrebare navnet som er oss gitt, Kjell. Ja. Ja, og hele Bibelen er jo stråler Jesus fram i den gamle testamentet, i det nye testamentet, og så er det denne store oppenbaringen som egentlig evangeliet og Paulus ble gitt dette mysteriet. Og derfor så sier Paulus, vet du, Kolosserbrev kapittel 1, det er Kristus i oss, eller Kristus i dere, håpet om herlighet. Og jeg tenker da, Kjell, hvilket potensiale som er lagt ned i hver enkelt av oss. Og takk Jesus at han ikke fikser på det gamle. Nei, derfor, dersom noen er i Kristus, så er han en ny skapning, så det er et nytt liv. Når Jesus døde på korset, så var vi der. Og han avsluttet en familie som ikke kunne forbedres. Det var en syndig familie. Ja. Og derfor er det, vi er begravet med Kristus. Vi forteller det, vi døde ut av den gamle familien som ikke kan forbedres og bli begravet. Ja. Og han kan ikke forlange noe av døde og begravede mennesker. Men det nye livet, den nye skapningen, født på ny i oss, som gir oss kraft, frimodighet og styrke ved at vi nærer det nye livet, bruker hjertet vårt og søker han, så får han lede oss og styrke oss. Fantastisk. Ja, og dette nye livet, Kjell, vi trenger å komme sammen i menigheten, i fellesskapet, for å tilbe Gud, for å prise han, for å dele hva Gud gjør i livet, for å høre Guds ord og være med å be for og med hverandre. Vi trenger Guds ord. Vi trenger bønn. Hva mer trenger vi da, Kjell? Ja, da trenger vi det er jo denne drivkraften at vi har frimodighet i hverdagen og vinner mennesker. Vi har jo verdens beste budskap. Ja. Og nå, neste uke har vi den store misjonsdagen som heter Kristi Himmelfartsdag. Ja, tenk det. Ja, og da var det Jesus hadde et friluftsmøte på Oljeberget for 500 mennesker. Og så det siste som brant i hjertet hans, det var deres han skal få kraft i den hellige ånd kommer over dere til å gå på møter. Nei. Dere skal få kraft til å være mine vitner. På hjemstedet Jerusalem, Judea, Samaria og like til jordens ende. Jeg trenger kraft, vi trenger kraft. Han bor i oss, han som har kraften. Ja. Og nå, Kristi Himmelfartsdag. Ja, nå på Kristi Himmelfartsdag, vet du. Da skjer det. Da har vi ikke fridag. Nei. Det blir jo på en måte fridag. Ja. Ja, for vi har jo... Men vi skal prise Jesus sammen. Ja. Vi skal komme sammen på Kopervik i Troens Ord klokka 11. Ja. Og vi skal i Haugesund klokka 19.00. Ja. Og Kjell Haltorp, som er passert 60, han skal forkynne misjonsbudskapet. Ja da. Og dere skal få kraft. Det er riktig. Og skal ha med min gode kone Margot. Ja. Ja, hun brenner for dette. Så det, vi gleder oss. Vi gleder oss til å komme og besøke dere. Ja. Og hva Gud gjør i menigheten der. Vi er så takknemlige for det, Birger. Ja, det å stå sammen nå, Kjell, er jo verdifullt. Det er jo en glede å kjenne når vi er sammen, altså, hvordan det øker på i tro og glede og kjærlighet. Så det er så forunderlig. Og vi brenner jo bare for å komme ut i misjon nå. Vi skal jo til Egypt og starte bibelskole der. Ja, Rich Nations skulle jo ha begynt allerede i fjor i mai, men på grunn av korona da, så venter de på oss i Kairo, som er hovedsete for nettopp de som er terrorister, faktisk. Ja. Og der kan vi få lov til å begynne med 60-70 disipler som skal bli menighetsplantere. Ja. Også i Istanbul, og få lov til å være med. Ja. Og vi takker Gud for det som skjer
Per og Sølvi, de nå reist tilbake til Amman, og på grunn av korona så det vanskelig å komme i gang, men vi kommer i gang nå. Det vil bli en forandring hvor mange blir utdannet, og mennesker blir forandret. Ja. På Bibelskolen, blant annet i Amman, så går det jo mennesker som kan miste livet sitt, fordi at de har møtt Jesus og familien. Det er ikke så lett at det å være muslim, kan man si, det er... De prøver... Ja, nå er du såpass gammel. Må ikke du roe litt ned nå, Kjell? Nei, nå må man virkelig speede opp. Yes! Nei, han blir takknemlig for å få lov til å være med. Ja. Og nettopp også hvilken styrke det er nettopp da i fellesskapet, Birger, og nettopp å stå sammen og heie på hverandre. Ja. Og nettopp på dette å være frimodig i hverdagen, det benytter jeg av litteratur som... For skjønnen Ola Nordmann, han vet ikke hvordan han skal bli født på ny. Og derfor er det så viktig at du kan begynne å ha litt litteratur på deg. Hermon Forlag gir ut Veien til Gud. Den vil mange mennesker for du. Gud, Jesus-boka for ungdommer. Du skulle gå med den på deg. Og bare i dag så var vi ute på jernbanestasjon. En ung mann på 17 år, vi møtte han og underviste han hvordan han skulle bli frelst. Ja, han ville ta imot og bli et Guds barn. Ja. Der vi er Guds rike. Men nå, Kjell, de som sitter og ser på i kveld, ja, og som enda ikke har tatt imot Jesus, ja, hva vil du si til de? Ja, da har jeg et godt budskap til deg. Jeg har bare gode nyheter. Det er en som er glad i deg og har ventet på deg i lang tid. At du skal gi han en mulighet i kveld. Skjønner du det at alt når Jesus hang på korset og ropte «Det er fullbrakt», så betalte han synderegningen for alle mennesker. Han har betalt synderegningen din. Han er glad i deg. Men du må gi respons til hans kjærlighet. Skal to gifte seg, så må de jo være glad i hverandre. Og nå venter han at du skal komme og si ja. Og derfor er det som den unge mannen på 17 år som vi møtte i dag, så leste vi i Johannes 1,12, at alle de som sier ja til Jesus blir Guds barn. Så når du sier ja til Jesus i kveld, så blir du Guds barn. Og den hellige ånd kommer til å bli født inn i din ånd. Og så kan du be etter oss med hjertet, tror du, og med munnen bekjenner du. Og det er det som er så fint, altså. Sånn begynte det med meg, jeg måtte ta et standpunkt. Jeg hadde ikke så veldige opplevelser, men jeg holdt fast, begynte å lese i Bibelen, begynte å be, og av nåde blir man frelst ved tro. Det er ikke min anstrengelse, men det er Guds nåde. Skal vi be sammen? Kan ikke vi be sammen høyt? Og så ber du der du er. Og du som er på sidelinja, som har vært litt tilskuer, og du har opplevd Guds nåde før, kom tilbake du frafallende, og jeg skal lege ditt frafall. Kom tilbake du, som har kjent brannen i hjertet ditt før, og blitt tent på ny. Men nå skal vi be. Takk, Jesus, at du er glad i meg. Takk, Jesus, at du er glad i meg. Jeg åpner mitt hjerte for deg nå. Jeg åpner mitt hjerte for deg nå. Jeg inviterer deg, Jesus. Jeg inviterer deg, Jesus. Inn i mitt liv. Inn i mitt liv. Og jeg takker deg. Og jeg takker deg. Fra i kveld av. Fra i kveld av. Tar du imot meg. Så tar du imot meg. Bibelen sier. Og Bibelen sier. Jeg er et Guds barn. Jeg er et Guds barn. Takk for at jeg får tro det. Takk for at jeg får tro det. Jeg bekjenner det. Jeg bekjenner det. Jeg er ditt barn. Jeg er ditt barn. Renset i ditt blod. Renset i ditt blod. Og fyll meg. Og fyll meg med din hellige ånd. Med din hellige ånd. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Amen. Amen. Hva er du nå? Et Guds barn. Gratulerer. Det er det beste i livet. Det er det. Og så doktor Jesus da. Ja. Og jo de som er syke også. Ja, ja, ja. Han behøver ikke akkurat et kunnskapsord. Nei. Men vi skal be for deg. Og det står jo det at ved hans sår har vi fått legedom. Og når jeg ba før møte i dag, ja, så fikk jeg noen kunnskapsord. Og det første var nettopp dette, at du har hatt betennelse i øynene dine i ganske lang tid. Noen av dere har hjertefeil, som er ganske alvorlig. Men Gud er mektig. Han er hjertespesialisten, og så er han øyespesialisten. Og så er han mavespesialist, og hva det måtte være, det. Legg hånden på det syke stedet ditt. Ja. Så skal vi be sammen, for som jeg sier, like sikkert som du har lyd nå i stua di, og du ser oss, like sikkert er den hellige ånd der, så skal vi tro sammen med deg at Gud rører ved deg. Takk, Jesus, at du har omsorg for både ånd,
sjel og legeme. Takk at det hører med i forsoningen at ved dine sår også har vi fått legedom. Takk at du helbreder denne hjertefeilen. Takk at du helbreder din betennelse i øynene. Takk at du ser til sykdommer som er ellers i kroppen. Takk for migrene, Herre. Takk for svake øyne som har det. Synet er så dårlig. Takk at du rører også ved disse. Kom, Hellige Ånd, og gjør et under. Vi priser deg fordi at du er vår lege. I Jesu navn så takker jeg deg, far, for du har hørt vår bønn. Ja. Amen. Så takker vi ved deg videre, Herre, for at du rører ved familier i kveld, Herre. Ja. Du rører ved fedre som har, kanskje sitter med og er plaget av ulike ting, Herre. Men du bar våre sykdommer, og du bar våre plager, og du bar det på korstre for at vi skulle bli fri, for at vi skulle bli lekt, for at vi skulle bli hele, Herre. Og jeg skal bare velsigne hver enkelt som sitter og lytter på i kveld. Jesus. Kom med din fred, Herre. Kom med din godhet. Takk at du bryter angst og uro og utrygghet nå i Jesu Kristi navn. Din fred, som overgår all forstand, skal fylle våre hjerter og våre tanker i Jesus Kristus. Takk at du begynner med en vekkelse i noens hjerter og noens liv i kveld, Herre. Noen som har mistet livsgnisten, livsmotet. Ja. Du kommer og bare tenner et nytt håp, en ny flamme i hjertet, for at du har gode planer for hver enkelt denne kvelden, Herre, i Jesu Kristi navn. Amen. Og så skal du ikke være bekymret for barna dine. Du har bedt for dem i mange år. Begynn å takke ham nå. Takk, Herre. For bønnebarna kommer, vi priser deg for den som ber han får. Forny sinnene våre, så tro på dine løfter, at når vi ber om noe etter din vilje, så hører du oss. Og når vi vet du hører oss, så har du gitt oss det. Ja. Gi oss denne troen til å holde fast på bønnesvaret i Jesu navn. Amen. Amen. Du, det har vært en fantastisk herlig kveld. Håper du har fått noe ut av den. Hvis du har bedt denne frelsesbønnen i kveld, så ring inn til callsenteret og fortell at du har tatt imot Jesus. Da vil du få en frelsespakke. Og så er det noen som, og hvis du ønsker det, det er opp til deg selv, men da vil du også få muligheten til å bli kontaktet av noen som kan hjelpe deg videre på veien med Jesus Kristus. Gud velsigne deg, og takk, Kjell, for at du var med i kveld. Flott om vi får være sammen. Ja, ja. Så takk, og så setter vi over nå videre til callsenteret, og Gud velsigne dere.